Vi er her i Minen, som er den nye innovasjonshubben til NTNU. Og forskere her ved universitetet, de har undersøkt effektene av koronakrisen på norske bedrifter, og det har de gjort sammen med forskere ved Nord Universitet, med SINTEF og Universitetet i Stavanger. De har sett på omstillingsevnen i koronakrisen, hvordan den har blitt påvirket, også digitaliseringen av norske bedrifter, og rett og slett selvfølgelig hvordan bedriftene har klart seg gjennom krisen. Det er en omfattende kvalitativ studie. De har gjort intervjuer med banker, investorer og andre fra innovasjonsmiljø rundt bedriftene. Og de har også samlet inn store mengder data for å se hvordan effektene har rett og slett blitt på næringslivet i Norge. Roger Sørheim, du er en professor her ved NTNU, og du har stått i spissen for noe av dette forskningsarbeidet som dere har gjort. Kan du si litt mer om hva dere faktisk har undersøkt det siste året? Ja, det kan jeg. Vi har altså studert det innovative næringslivet, både de etablerte bedriftene som kan sies å være innovative, og de nye innovative bedriftene. De som skal være med å bygge Norge i årene fremover. Og vi har fulgt dem siden mai i fjor. Og det vi så innledningsvis var jo at man stengte ned også der. Man permitterte, man gjorde det man kunne for å spare kostnader, satte prosjekter på vent. Så umiddelbart, sånn i mars-april, så gjorde man det som veldig mange andre bedrifter gjorde i næringslivet totalt sett. Men så man ganske raskt en ganske stor endring hos mange av dem. De ble mer orientert om å se muligheter og gjøre noe med dem. Overordnet sett så ser vi at de innovative bedriftene i Norge, de har klart seg godt så langt gjennom den krisen der. Nå vet vi jo ikke hvordan det her ender, men mye tyder på at de er på en god vei. Selv om det selvfølgelig har vært store utfordringer for en del av dem med at man ikke kunne ha nådd type kunder i internasjonale markeder. Er vi bedre rigget for omstilling nå enn vi var før koronakrisen? Ja, vi kan jo da starte ut med det som mange av oss kjenner med digitalisering. Det at vi kom over på digitale plattformer. Det har selvfølgelig også påvirket denne delen av næringslivet. Men det vi også har sett er at mange av de har nå begynt satt i gang mer omfattende digitaliseringsprosjekter. Ikke bare sånn overflate? Nei, ikke bare det å få ting over på Zoom og Teams og gjøre enkle tilpassninger med hjemmesiden for å kunne selge ting på nett, men mer djupere digitaliseringsprosjekter ser vi tydelige eksempler på. Og der vil vi nok se en stor forskjell også mellom de som faktisk klarer å ta inn den nye måten å jobbe på, og de som kanskje henger igjen i det gamle. For vi kommer ikke tilbake til normalen. Hvordan er det på ledernivå? Ser dere at det har blitt et større fokus på å se langsiktig da, utifra det som har skjedd dette året? Jeg tror i hvert fall at det der med å se utviklingsprosjekter i et lengre perspektiv og med større lederoppmerksomhet. Ledere har rett og slett hatt mer tid til både tenke utvikling og være med inn i utviklingsprosjekter. De har også sittet på hjemmekontor og har rett og slett hatt mer tid til den type virksomhet, som i mange tilfeller kan være bra for å få fart og trøkk i utviklingsprosjektet. Har det da påvirket også tankegangen rundt omstilling og bærekraft i de enkelte bedriftene? Ser dere noe funn på det? Ja, det med bærekraft er veldig tydelig at det har blitt mye større oppmerksomhet hos bedriftene, både de nye og de etablerte. Det er ikke sånn at bærekraft kom med fokus på bærekraft kom med covid. Nei. Det gjorde det jo på ingen måte. Det var jo på gang. Men det har definitivt vært med å øke fokuset på det. Hvor skal vi hen etter krisen? Ha fokus på bærekraft. Det er ikke nok å bare si at du må faktisk få det inne på styrerommene. En bank vil ikke lenger akseptere at en kunde ikke lenger har fokus på bærekraft. Investorene har et helt eksplisitt fokus på bærekraft. Og vi ser også i materialet vårt at de bedriftene som holdt på med bærekraft, de fortsetter med det, men ikke minst også interessant å se at en del av de som ikke hadde en særlig fokus på det før krisen kom, faktisk har begynt å ha fokus på det. Til slutt, hvilke funn fra det arbeidet dere har gjort blir viktigst å ta med seg når vi skal stake ut kursen videre? Jeg tror det som har vært litt inne på at vi har nå en unik mulighet til å ta en veldig solid posisjon i forhold til teknologi, i forhold til markeder, i forhold til å være en ledende aktør på å utvikle ting som har med bærekraft og gjerne kombinert med digitalisering i Norge.
Tusen takk, Roger Sørheim, for at du delte noen av disse veldig interessante funnene med oss. Og de som interessert i å lese og gå litt mer i dybden av dette her, så kan de lese rapportene som vi kommer til å publisere fra dette. Takk for at du var med oss og delte dette i dag. Takk.